Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på To gode naboer. Yes, ny dag, vi er i gang, vi er snart i gang. Vi har jo litt smådiverse, vi skal få ordnet noen... Der kommer han Tobias, tror jeg. Sikkert noe problem borte hos grisen, da. Han kommer inn sikkert, ja da. Kom inn! Har du skiftet skjorte? Hallo? Nei, dæven! Kjente du meg ikke igjen da? Nei, nå kjente jeg ikke at dæven, er det du? Ja, hei hei. Morgen, morgen! Flate, hvor du har vært nå? Nei, jeg har drevet meg veldig mye rart igjen nå, altså. Vært litt her og der, rundt omkring. Herregud! Ja, det er lenge siden, Kevin. Ja, nå er det lenge siden. Jeg har slitt med å finne deg, men endelig så fant jeg hvor det bodde. Dæven, det var ikke verst. Så fint det var her, da. Ja, ikke sant? Jeg har bygd den. Jeg har ikke bygd den. Jeg har kjøpt den mensen. Du har bygd den, ja. Og så har du. Hæ? Så her, jeg har fått dør på dass. Nei, har du det? Ja, så. Nå får du endelig trinaten. Så er det fint, vet du. Å, jaså, ja. Har du liksom mente til det i første omgang her? Begynte å dusje? Med en gang. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, så du har drevet med mye rart, du, altså. Ja, jeg har drevet med mye rart. Ja, det kommer jo egentlig ikke som noe sjokk, da. Nei, det er kanskje sant, det. Ja. Du får bare finne deg en kaffe på kaffemaskinen vår. Ja, hvor er den der, er den? Hvis jeg gjør det. Er fin den der? Ja, rød og fin var den, da. Hvor tid i alle land og rike var du kom hit, da? Det er noen dager siden nå, men jeg har bodd nede i byen. Har du det? Ja, jeg har gjort det. Herregud, også har du ikke klart å se meg og natt, da? Nei, jeg har ikke sett noen, jeg. Men i alle land. Det må da være nesten uunngåelig å se deg to klovnatten ute på tur. Jeg har ikke sett noen, jeg. Det er veldig stille byen her nå, synes jeg. Ja, det er det. Det har vært en litt av stille periode, fordi alt ble stoppet her i byen. Åh, ja. Så slik som det har vært nå, så har Eon Akbar med å ha søkt på kommunale peng, som vi har fått inn det, og så har vi begynt å kjøpe opp en del av fabrikker og slik. Åh, ja, ja, men da skjønner jeg hvorfor det er sånn det er. Ja, da. Så nå vi har begynt med litt gruvedrift, og så skal vi begynne med skogsdrift, og jeg har fått inn noe gris, og han har fått inn noe kyr. Så vi har slik smått begynt å komme i gang, da. Så kult. Så vi trengte litt hjelp, da. Så vi har ansatt en, ny en, som har vært litt avløser-type. Oi, oi, oi. Så da vet du da at vi har det med, og han heter Tobias, da. Ja, ja, ja. Så da har vi mye å surre med. Nei, men så tøft det var å komme hit nå, da. Ja. Men dette her er her. Vi må jo nesten ta en tur bort til Nakbar. Det synes jeg vi kan gjøre. Bli med mer, eller skal vi kjøre bil? Åja, så har du fått en bil. Jeg har fått en bil. Du har fått en dør, du da. Åja, så. Takk, takk. Å, men se! Er ikke den flott? Så bøyer vi da. Ja, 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 ja. Kevin! Skal kjøre ut det. Gjør det. Oi, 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 så tøff innen den her var, da. Ja, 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 ja. Herregud. Vil du ta et porten min, eller? Det kan jeg, vet du. Sånn. Den går ned. Ja, flott. Sånn. Da er du på plass. Da er det bare å kjøre. Har du fått sett inn noe inn i byen, da? Åh, bare rundt huset der jeg har vært. Ikke noe annet. Nei. Ja, har du leid hotell, eller? Leilighet. Å, dæren. Så du har leilighet og greier? Ja, har du. Herregud. Ja, det må være innenfor. Se der, ja. Står den der jeg så i stedet. Ja, det er fint der. Eller, fint og fint. Det er bedre oppe her. Slipper jeg alle de naboene der. Nei. Hos meg er døra alltid åpen, så hvis du vil ut av leiligheten din, så kan du få flyttet inn hos meg, vet du. Hadde ikke skadet det, altså. Nei, men vi kan fikse det.
Da må vi få ordnet litt småttere, da må få kjørt noe flyttelass, så må vi få anskaffet en henger, jeg vet ikke hvor mye du har i. Nei, det er ikke så mye, men det er jo litt. Har du bil da? Jeg har ikke fått noen bil enda, nei. Jeg drev og gått rundt. Jeg så forresten en Finn-annonse i går. Gjør du det? Ja, ja. Og er ikke du som liker veldig godt Toyota? Har du funnet noe Toyota? Ja. Oi. Oi, oi, oi. Han er litt brå på bremsen, han har bilen min sånn. Jeg merket det, jeg satt og rykket her. Så hvis du vil, så kan du ta en liten tur etterpå, så ta en titt. Ja, det vil jeg gjerne. Men jeg er veldig spennende på å høre på hvor han der Akbarn sier, når plutselig du har kommet tilbake. Det blir spennende. Skal man se kjappeste vek til han, da kjører han her. Skvakku! Ja. Nå begynner siden da, men vi gjør det slik med. Nå, ja, så. Nei, for flate det er mitt eget jordet, da bryr ikke han seg. Litt tull i dag, det må man få løte å ha. Så den motorlyden på denne bilen her, ja. Ja, ja. Vet du hvor løs effekt den bilen er, eller? Og nå har han parket Nei. Den der. Jeg aner ikke. Jeg fikk en takbar. Gjorde du det? Ja, ja. Amen. For han... Han hadde et litt uheld. Åh. Så han var borte og kjøpte meg på banan, vet du. Den der lille nissen her. Hvor er den da? Den er her oppe i huset sitt, kanskje. Hva er det her da, herre? Her er det Akbars plass. Ja. Skal vi se her da. Oi, se her. Ja, ja. Nei, men se på den bilen, ass. Svarte. Ja, flate, du har jo ikke sett noe av det han har her, du. Nei, jeg har jo ikke det. Sånn, ja. Da, se på det her. Hallo! Skal jeg kjøre meg bak her? Hva svarte er det levende her? Du! Hva? Du har låst døra di, kjem kinn! Ja! Jeg visste jo du kom, da. Fy flate. Kom til døra! Nei, men disse verte jeg jobber i. Jo, hva du mener? Nei, du har noe kjørt forbi meg, da, svima. Nei, men... Ah, jeg sier det. Kom opp nå, jeg vil ha kaffe. Og så har jeg noe jeg skal vise deg. Ja, vel. Lol, lol, lol. Oi, har du drukket vinglebrus i dag? Nei. Du vingler så fælt. Ja, jeg er sliten, vet du. Åja, det var sånn det var, ja. Du, nå hadde du hatt døra. Lås opp hatt døra. Sånn, ja. Hallo, hallo. Hallo, er det du som er type her? Ja, ja. Det! Merk. Der. Fy flate. Har du roter deg bort? Ja, nå er jeg forsvunnet langt inn i skaven her. Ja, kaffe på kjelen. Ja, takk. Og du er? Du er våken? Ja. Ja? Ja, jeg sto på kjøkkenet mitt i dag, og så trodde jeg da at han Tobias kom. Oh. Og så kom han der og vabba han inn, og jeg trodde Tobias hadde slått seg i hugget, for at han kom i blå skjorte og fent på kepsen, og ikke i grønn og jondir. Det er jo fornuftig det da, men jeg har ikke sett noe av han avløser den da. Nei, jeg fikk melding til han i går kveld, så han var litt forsinket i dag. Åja. Oh, så vi fikser det, han kommer, han når han kommer. Ja, ja. Blir med å se her. Hæ? Får du bli med og se her? Ja, det vil jeg gjerne gjøre. Ja. Det var noe spennende å finne her også. Jeg skal ut før du har hatt døra di. Låser du ut. Svarte til dør. Sånn. Har ikke blomstret din i visna enda? Nei, men det er vel bare så vidt. Vet du hva han klonen gjorde? Nei, det gjør jeg ikke. Han pisser i blomstervasen min.
Er det mulig? Blomstervasen. Ja. Jeg vil kalle dette bed. Ja, ja. Det. Bed. Bed, ja. Blomsterbed. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Se her, da. Big Mø. Så her, ja. Du, du må komme og se på traktoren, ass. Hæ? Åja, hva er det her for noe? Så gå og start den opp, og så hører du. Er det sites? Nei, det er det. Nå fikk jeg, en melding fra avløseren på mobilen min der, så jeg, han er om en 5 minutter tid, så jeg skal si ifra igjen om jeg skal gå ned til huset, for han skal møte hus der. Ja. Akkurat der? Ja, mann. Jeg tror ikke det her fungerer, det er ikke noe lyd til. Trykk på gassen. På gassen? Du, Kevin? Hva er det her for noe? Du kjørte på tåa mi! Det er el-traktor. Er det el-traktor? Ja, ja. Det der og der må vel være den nye Tivoli-traktoren. Lol! Oi! Det er kult. Ja, men så kult. Herregud. Det går ikke bra. Så snedig. Ja, ja. Liten og kjekk. Ja, ja. Som meg. Liten hvertfall. Alt det andre, det vil ikke uttale om. Ja, så du. Nå kan du gå ned på siloplassen din, da. Ja, det kan jeg gjøre. Jeg har noen traktor som står over. Kevin, det gås! Da tror jeg han der avløseren kommer også, og det passer bra, da. Det, her har du begynt å springe i bakventland. Ikke tenkt på det. Så her, ja. Så her, ja. Hei! Du! Her var det mye, da. Her. Ja. Fy flate, det der var mye å jobbe deg, Kevin, du skulle gjøre her. Mye peng. Ja, ja. Nei, jeg er glad jeg slapp det, tror jeg. Ja, men det, han har sådd det største jordet, da, med slik der... Hvor du sådd det, da? Alfa, alfa. Alfa, alfa. Å, ja. Alfa, alfa. Så det blir mye arbeid på det fremover. Skulle bare mangle. Au! Du! Hør du her? Nei. Du! Ja? Flytt deg ikke trå på meg. Jeg tupper deg, ræva. Du! Den er det nye bygget ditt, det synes jeg ble ganske fint, altså. Ja, jeg likte det du hadde, vet du, så jeg måtte bestille sammen. Men du har ikke lagt opp så mye lys på den, da? Oi! Nei, jeg har ikke. Kjem han! Hva? Det var voldsomt at gassen hengs opp på den der bilen hans i dag, eller? Tydeligvis. Nei, men hvordan skal han da? Ja. Oi, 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 oi. Han der var jo ikke så veldig pratsom i dag. Mhm. Morgen. Morgen. Det er vel noe du kjørte. Hei, hei. Hei. Morgen. God natt. Ja, reis hjem også. Har du vært for sent på jobben din i dag, da? Nei. Å nei. Tror du det? Fikk ikke start på bilen. Fikk du ikke start på bilen? Nei. Nei. Nei, men det er noe slik som skjer etter blant. Men vi skal ut på en liten tur i dag, så du får ta oss og flytte av bilen din, og så kan du begynne med litt slik småtteri, og så fordi at... Hvor du skal ha nakbar? Skal du koste benet med, da? Vi skal ha en liten rundtur, og så skal vi sjekke ut noe bil til Kevin og småtteri. Ja. Så da kan vi rusle bort oppover. Det er så tøft det var å være tilbake igjen her nå. Her. Det er bra. Det skjer mye rart her, sånn har du. Det tror jeg på. Vi har mye rare påfunn. Det var voldsomt å nakbar springe i dag, da. Brekk, vet du. Fy flotte, skal springe nå til. Du, din raka fisk. Oh.
Skal han være med på tur, han der, tror du? Han skal... Kevin, er det du som står der nede på der, eller? Ja, da. Nei, jeg er her, bak ræva di. Og der, ja. Her, ja. Ser du noen farger, er det noen farger der? Det er ikke noen farger her nå. Sånn. Vi ser her, da. Jeg presser meg bak. Sånn. Gjør det. Sånn. Jeg ligger bak her, gammel... Hæ, hva er det for noen pose? Nei, ikke rør pøsen min. Det er mugg i posen. Der oppe... Oi! Der oppe har jeg hatt den ikke rart. Skal jeg fortelle deg hvordan... Skal jeg fortelle deg hvordan muggen har kommet ifra? Helst ikke det jeg tok på. Er vi med alle her, eller kommer du til å ta den andre enda? Jeg vet ikke. Ingen bak, sånn er det sånn. Jobber han? Å ja, ja, men det er bra. Da får vi møte opp med han når han er fôret ferdig. Så må vi se walk-in. Der. Hører du med, Tobias? Ja. Kjenner du bort til meg når du har fôret opp hos en Akbar? Ja. Bra. Så skal vi ta en kjapp tur med. Hva? Jeg er pent nå. Ja, fy flate, vet du hva jeg gjorde i sted, eller Akbar? Nei. Jeg holdt på å kjøre beint inn, og der er headeren din. Å, herregud. Ja, det hadde blitt gjort for deg. Det hørtes ikke ut som Kevin var så veldig fornøyd med kjøringen min. Nei, jeg fikk litt angst bak her. Jeg må få gjort noe med denne her bilen min, ass. Han bremser så fælt. Hva er det her for da? Det er Lidl. Åh, det var svært, herregud. Ja, ja. Og så er det stor butikk ned på her. Der har du sikkert vært og sett. Nei, jeg har bare bestilt sånn takeaway hver dag. Har du det? Ja, jeg har det. Ja, men dæven. Veldig god restaurant inn til venstre og litt bak her. Ja. Der har jeg og Nappar vært og etter. Så her, hva tror du lupa også? Se der, ja. Der var jeg mye, da. Ja, fordi at når vi kom hit... kom hit, jeg og Nappa, så bodde jeg på hotellet som kommer på venstre hånd rett etter butikken der. Åja. Så jeg bodde her. Åja. Veldig trivelige folk der da. Ja. Tøft. Så er det bra. Kommer så her. Dette er en helt ny plass for meg. Det er bra det. Du kjente å forvirre det bort mye, du da. Ja, det tror jeg nok. Vi må se, det var ned her, mener jeg, og hukse på det. Take it with Ro, you're driving with a pro. Oh, ja. No. No. I'm not no. How about yes? Ja, så har jeg jo, jeg fant rett det. Skal jeg gi full gass over kul? Nei. Vi får roe ned litt, da. Oi, hva står her? Avia, faktisk. Sånn. Er vi fremme? Nå er vi fremme. Ok. Se bort på her. 1-4-3, det var dyrt. Da kan jeg bruke penger på, i hvert fall. Her, jeg... Hvor du ikke skal bruke penger på? Bensin. Det var dyrt i dag. Må du ha bensin? Det var dyrt i dag. Da skal jeg se på den lastebilen her. Nei, nei. Her. Hva er lastebil? Her, hvor da? Nei, men. Nei, men! Ja! Hvordan har du sett noe så tøft? Dette må vel være innenfor. Veldig innenfor. 2020, det her. Jeg tror faktisk det. Oi, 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 oi. Spreder av. Du er den. Han hadde vist ikke gått noe etter det jeg forstod på Finn-annonsa. Nei, men så tøff. Regne iPad-bilen opp. Oi, se på den skjermen. Ja, der er den, så der, da. Den var svær. Oi, så jeg trodde det på teaten, ja. Der, ja. Men han... Nei, han er tydeligvis inn der, han bensinstasjonsmann, han seg selv, så du får bare gå inn og papple med. Ja, det får jeg gjøre, da. Hør om den lastebilen er på salg. Ja, det kan jeg gjøre. Skal jeg se litt mer her?
Der er jo bil som klær Kevin ekstremt, da. Lol, lol, lol. Er du ikke enig, Jakob? Jo. Oh, shit. Ikke si det til henne, da. Ikke drev å sparke verneskoa din inn, da. Nei, det skal jeg ikke, da. Alufelger, og... Er det hengerfeste på, da? Vet ikke. Først er det avtagbart? Det er avtagbart, ja. Stemmer det. Ja, denne her var det voldsomt fint. Det er veldig bra utstyr. Jeg må få registrert den. Dørk ut av bilen, da! Hysj du nå! Ikke sitter! Du må ikke fise, da! Nei! Kjem inn i bilen og lufter dritt! Hybrid, ja! Morgendue? Ja! Jeg har fått nøkkel, hånda mi! Jeg skal prøve å kjøre! Gå, hva er prisbelangene? Nei, det var ikke så veldig mye faktisk. Det var oppi 200 og noe. Men det kunne vi snakke om senere, sa han da. Ja. Var lastebilen til sånn, sa? Ja, han sa ja, og så lukket den døra bare, så stak han da. Ja, men i alle land. Ja, ta den testen da, Kevin. Skal det? Kom hit! Jeg skal snakke med deg. Jeg tror det er noe rart med... setene her. Ja, jeg ser sånn ut, det var voldsomt, da. Lukta noe dritt bak i setegjørnet her, da. Ja, ja. Jeg tror det var noe klimaproblem, den bilen der, så jeg tror det er derfor lukta dritt inn i. Ja, det må det minste være, da. Det er jo... Å, herregud, ja, ja, jeg får åpne vinduet her. Jesus. Lukta jo død hest, jo. Å, nei! Sånn. Nei, men! Du, jeg har litt dårlige vibber rundt last, og det var han, ja. Ja, bare for meg, vet du. Ha det bra. Ha det bra. Ta den testen, da, så får man se hvordan dette går. Jeg kjøpte meg en lastebil, jeg, da. Gjorde du det? Ja. I alle land var han til salgs? Ja, ja. Se på den, du. 150 000. Oi, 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 oi. Og se inni her, da. Ja, ja. CB-radio ferdig montert, og slipper du å koble opp Voki denne dag, bare. Ja, ja. Fy flate. Girstonga på, når det er balltrill. Ja, jeg skulle nesten tro det. Ha det, Akbar! Ja, du. Kevin! Å, fy flate. Hjemme opp. Å, Gud, da du rykker. Hørte du at jeg dro i motorbremsen der? Ja, ja. Ja, den var kul. Ja. Hvor skal du bruke den, Mathia? Nei, vi trenger jo å kjøre litt, da. Det gjør vi. Ja, det var voldsomt. TLX 9000. Bruker kommunepenger, vet du. Ja, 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 ja. Ja, da kan vi jo bruke den litt i gruva også, da. Ja, ja. Dæven. Nice! 600 høste. Kemmings. Jeg hørte det var litt helvgrom lyd, ja. I hvert fall den der eksosbremsen. Ja, ja. Buldra gutt inn. Og der kom han. Nå er han. Det her. Oi! Jobb på der. Jeg ser det. Blink-bom. Ja, ja. Ja, Kevin, hvor har jeg vært etter? Jeg skal bare inn og betale, jeg. Gå og betal, du. Ja, dæven. Ja, dette her må jo være helt perfekt for bruken vår, da. Ja, ja. Denne kan vi jo bruke til vatten, da, oppa. Ja, vann og grus og ratt. Helt rått. Maskintrallo. Og så er den i hvert fall sterk nok. Jeg tror ikke det skal bli noe problem. Sitter ikke Cat-motor i den der, gul? Jeg synes den sa Cummings, ja, men det er Cat-motor, det. Det er den. Har den pusset den opp, eller? Ja, jeg tror det. Det er litt møkkelt, men... T-9-5-2.
Ja, den her skal jeg kjøre fast, nå må jeg grubbe. Da, ja. Er det lekt der? Første mann kommer, første mann får. Lol, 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 lol. Mykje lys, så. Ja, ja. Da håper jeg det er mykje varme inn i der også. Her er det mykje lys og mykje varme, vet du. Ja, det er bra. Får man bare vente på at Kevin får kjøften av... Oi! Det var jo fint blinkemønster inn, da. Ja, ja. Jeg tenkte ikke over før nå, men det var jo himla rå eksospøtte på den. Ja. Ser ut til å være ganske nye dekk også. Ja. Han hadde et sett til med terrenghjul, hvis du skulle ha. 3, 15, 80, 2, 25. Åh, der hadde du kommet, ja. Ja. Nå, vet du, har jeg papirer av. Har du det? Ja, ja. Så nå er du lykkelig eier til bil? Ja, straks. Jeg må være ned i banken. Jeg må gratulere da. Jo, takk. Gratulere. Takk, takk. Men du får tatt den der ned, slik at du kan kjøre ned nå, eller? Ja, han sa jo det. Jeg kan ta med den nå, bare han får penger til det. Nei, overfør. Bankoverfør til han. Ja, jeg får nesten det. Ja, men det er topp. Skal vi ta så farte ned til meg, da? Ja. Ja, det får vi gjøre. Men du skal vel bort i banken først og fremst, da, men det ordner vi. Ja, du må nesten... Aner ikke hvor den er, da. Nei. Åja, bare gjerne! Gjerning! Nå så, om vi venter på Kevin, da. Kjør først, du. Jeg? Ja. Nei, men i alle land. Skal vi banken først, da? Ja, ja. Ok. Jeg må herre. Kjør på. Så der, ja. Dette her var syn for guder i spilen min. Prius og en diger lastebil. Bare problemet er da at jeg får så vondt i magen for hvor unge ser disse lastebilene. Ja. Har du hørt hva som skjedde med Meon Akbar i Jordal, Kevin? Nei, det har jeg ikke gjort. Herregud. Det var så krise det. Vi bodde en annen plass med, vet du. Ja. Og så plutselig så kom, og dette her er, det er smertefullt å prate om, men plutselig så kom Harry tilbake. Nei. Igjen? Ja. Ja, og så vet du hva? Oi, oi, oi. Nei. Han hadde en sønn til han, som ikke noen til hus visste om, hva? Ja. Du driver med deg. Han heter Frank. Nei, men enda flere unger. Å, herregud, og det ble så mye krig ut av dette her, vet du. Og, men det med å klarte til sjuen og sist. Og det var en ja. Akbar som fikk det da, men han klarte å dytte Harry ned i vattnet. Og bilen eksploderte. Oi. Lastebilen. Det er folk ja. På fotgjengefelt. Det beste jeg har sett. Gud, amor. Å, det var brødstopp da, vet du. Ja, det var veldig jo. Vi må se om det var inn her, Karin. Inn her, ja. Sånn. Jeg bare parker det her. Nei, det er parkeringsplass her, da. Tvinger litt. Ja. Og her, ja. Sånn. Bare stoppe bilen min her, jeg. Jeg bare ikke kjøre bilen min! Akbar! Du har tatt en bil! Fy flate. Så der, ja. Han skal parke det, vet du. Ikke tenk på det. Hva er det da? Nei, det er grønne bygget, nederst her. Og der? Ja, skal jeg se litt mer på lastebilen til Akbar, mens du betaler. Ja, ja. Hadde du fått med offroad-dekk? Ja, ja. Jeg må bort og hente dem en dag. Ja. Da er han jo plutselig mer egnet til å kjøre i gruva også, da. Ja, ja. Dæven. Jeg liker fasongen på hytta på den. Ja, ja. Og kul. Skikkelig outlaw-lastebil. Men jeg ser på deg at hvis du skulle være uheldig og krasje, så er det ikke langt ifra fronten til foten. Nei. Så det må du passe på, for ellers kan du jagge risikere at du tek foten din. Ja, da må det være lagt i
lastebil, da. Ikke deg, for du hadde blitt flat. Du! Skal vise deg flate. Jeg ser meg selv i tanken din. Hello, handsome man! Akbar! Don't take my car! Ja, det der var fabelaktig. Ja, ja. Det var voldsomt lang tid han brukte inn i det der, da. Han må nok be om penger, han, nå. Må nok, ja. Du driver oppå der! Nei, jeg ser det. Øy, ugler! Åh, svart urte. Du, ugler du. Ja? Sånn, da er et lån rikere. Du er et lån rikere. Ja, du fikk penger ut av problem. Det var noe problem, men det sier vi ikke noe om. Nei, det var det bra. Nei, man skal med reisen ned, da. Ja, nå er jeg fornøyd. Fy flate. Jeg må parkere BMW en minutter, hvis at du skal bo oss med. Jeg regner med da at jeg får ikke lov til å ha to biler i garasjen, og du ingen. Lololololol. Nei. Det er klart, ja. Men jeg må jo egentlig hjem da hente de få tingene jeg har med meg, men jeg kan ta seg enig, kanskje. Ja. Det er ikke noe stress. Men bare suser ned. Se om jeg finner deg tilbake, ja. Da. Med å kjøre sakte, møter du til. Yes, jeg er bak Akbar nå. Vi skal bare kjøre rett over. Ja. Få ta deg den veien her. Her? Jeg så noe her i Gårdfell, ja. Du får si hvor jeg skal kjøre den, da. Ja. Det blir mot deg da, vet du. Åja, opp her. Så blir det vel til venstre her, tror jeg. Nå har du jo minner mye fra den vegen her, Akbar. Nei. Jo. Inn her. Jeg driver med her nå. Ja, venstre. Akbar kjøpte seg bil, skjønner du. Se her. Py! Du følte med det bagasjeluka mi! Hva du gjorde nå? Ingenting. Det må jeg se på. Du, se på den der da. Og du har sett på traktor. Oi. Det er G-serie da. Vinterdekk? Er det G-serie? Få se på den her. Tøff. Kvikklaster da. Dem dekka, da. Ikke se på bakfugga di. Flate. Hei, det har jeg ikke sett på før nå, men det står Evil Works på skiltet mitt. Ja, er det noe skal du bestille den slekken du har oppe? Ja, men sikkert kjøpt den nå. Det kan jeg ta. Ja. Hva? Det er en lastebil, da. Kjøre med VR. Ja. Lolo. Der, ja. Du, det var nesten som du tok hekken. Nei, ikke tenk på det. Herregud, ligger jeg 180, du. Det her, vet du, Kevin. Den på høyre hånda her er jorden. Og den går helt over høyre. Der? Å, det var svært, og herregud. Jeg tog noen der. Giga jorden, vet du. Ja. Det er ikke vanskelig å finne Akbar, ser jeg. Det er bare å følge røyken. Ja. Tid! Ja, men da skal vi kjøre ned til meg, da. Vi må se om han der mister avløser og dukker opp, da. Åja, det var her jeg gikk i sted, ja. Rist! Hva du gjorde? Holdt du på å krasje, Akbar? Nei. Det var verre med han andre. Ja, det var nesten det da. Sånn, ja. Jeg har så mye uferdig arbeid her, at jeg er nesten flau over å ha folk nedover. Du! Akbar, det var ikke veg der. Jeg ser ingen avløser. Sånn, ja. Hvor jeg skal parkere BMW-en min enda? Jeg får bli bak å se, da. Jeg vet. Velkommen, ja! Der, ja! Han der, han kommer til å klare å kjøre sunt bilen sin så fort han kom. Ja. Her.
Skal jeg stå? Sånn. Ups. Så her, ja. Du, nå passer du det nå for noe, den bilen din. Du kommer til å kjøre den i vattnet, du vet du. Nei, nei. Får jeg testkjøre den bilen din litt? Har du gjort noe med den? Ja, jeg fulker igjen. Vi ser da. Dette her får ikke dykka litt å gjøre opp, altså, som er plena mi. Det er kun jeg som har løpt. Ja, det er også kult. Vi prøver å kjøre bilen. Ja. Gjør det. Oh, shit! Hva gjorde han da? Hvor er du nå? Det er ingen, det er jo ikke en kjeft her, jo. Hva du driver med nede der? Der kommer det en gående. er det du som kjører akkurat? Hvorfor? Det? Tobias? Ja? Oi da. Hvor er bilen? Hvor er bilen, ass? Og hvorfor har du blevet det? Beklager, men... du har ikke bil. Du? Fy, ja! Er du... sur? Litt. Ja, jeg har lønningsdag i dag, da. Ja. Oi, der ligger den bilen, ja. Ja, den var fin, den bilen din der, Kevin. Ja, den var fin, den. Nei, kom opp til huset da, Tobias, og skal måle opp etter her. Skal vi gå opp, da? Ja. Jeg må ta en bil opp. Åja, stemmer det. Akbar tok den jo med på plentur. Yes. Vi kjørte pent, ja, da. Du gjorde det? What? Ja, ja. Fy flate, Kevin. Jeg kan ikke vrake bilen av samme dagen jeg har fått den, da. Nå er det... Se der, ja. Nå! Nå har du fått ledig plass her, da. I den øverste porten. Hva er det? Ja, ja. Parker du. Kevin? Ja? Takk framfangeren din. Nei, jeg tør ikke. skal jeg ta en liten telefon? Hva? Du! Sand. Da. Hallo, ja. Ja, du. Vi har et lite problem. Vi har en bil mindre i dag. Nei, det var faktisk ikke Akbar den gangen her. Det var jeg. Ja, ja. Har du en til salgs? Bra. Ja, ja. Jeg sender den inn Tobias. Men da send regningen til meg, da. Ja. Ja, nei. Bare let den hente. Greit. Ha det av deg. Tobias? Nå overførte jeg 25.000 til han. Ja, men det er bra. Du får da altså bare gå ned på en spring ned på butikken, så det står ny bilåtte. Du vet ikke hvor lagt det er. Ja, bare begynne å jogge. Ser ut om du trenger det. Du? Så får du komme opp og vise bilen når du har fått hente han. Der, ja. Men da... Ta kaffe, vet du. Ta kaffe, du. Vi må jo få hente tingene til en Kevin i dag også, da. Ja, ja. Men det kan vi jo ta etterpå. Ja, vi kan det. Og så er det... Vi har jo ikke gått gjennom utstyr, da, med han på garn her, men det er noe slik vi kan... Ja, ja, vi kan ta en liten runde. Nå glemte jeg å spørre han avløseren om han hadde fôret grisen. Jeg ser hånda deg da. Ja, det gjør jeg også. Flate. Du får bli med bort på her, Kevin. Ja, jeg kommer. Og så får vi gå. Akbar! Det er nok at de har tatt en bil i dag. Fy flate, jeg kan ikke fatte hvilke effekter det er der. Ikke mø. Du har tatt en bil i dag. Neida, det er mø i flertall. Nei. Jo. Nei. Jo. Ser ikke noe kyr her nå, jeg. Ja. Kyr? Du sa mø. Ja, det er rart. Har du fortsatt litt slekturevitser på lur? Ja.
For nå er vi helt på jordet. Fy flate, nå har du ikke med kråker igjen, vet du. Nei, det har jeg vel ikke. Vet du hva, jeg hadde kråker i huset i går. Fy flaten, det er helt tjukt, det kråket her. Så jeg vet du, det blir mange arbeidstimer, jeg, Kevin. Hva er det her for noe? Jeg har ikke rydda. Hva da? Herregud. Fy flate. Hvorfor har du en flekk med hjørnet her? Der? Ja, der, ja. Dette er en slags blaut flekk, han blir ikke borte. Jeg tror det er et oppkom under her, eller et eller annet. Så her, vet du, jeg er fent. Sannheten var at han ikke rakk å gå på do en kveld. Å ja. Her. Men, se her, du. Oi, oi, oi. Big Bud. Du, har du sett den på Finn? Nei. Jeg satt bare og så etter bil i går, vet du. Å ja, den skal jeg kjøpe. Her er det en 5T, vet du, Kevin. Litt mer fin størrelsesorden på den der, da. Den har jeg faktisk ikke brukt siden jeg måtte flytte bananen, da, bare. Nei. Banan. Så han presse. Hvor er skurtreskeren min? Å, fy flate, han står jo der. Å, herri. Tenk å ikke se den, da, svære beist her. Akbar sto i vegen. Du, det er ikke mitt problem at du må på synsene, altså. Og så er det, ja, du ser. Vi har utstyr i bøtter og spann. Det er jo så kult det her, bare. Masse greier var det. Ja. Og så har vi, skal vi se, jeg tror det er her. Hvis ikke han Tobias har drevet og romstert bort alt. Så står det der borte. Hengeren min, to, skuffe. Hvor er i alle land og rike har han gjort av skidstyren min, da? Du er ikke så kjent for å ta vare på dem, altså. De pleier å fly ned i fjellet. Ja, Kevin, du skylder meg fortsatt en skidstyr. Nei! Jo, det gjør du det! Her står den. Oi, rød! Ja. Kakes. Han er alle... Se her! Nå har vi fått enda en gris. Selveste sjefsrollen, da. Å, fy flate dårlig vitser, ass. Og så den lastbilen. Ja, kul den der. Den var kjempetøff. Å nei, nå! Da kom den. Fy flate, var det virkelig den bilen der jeg betalte for? Ja. Å, herregud! Se på den, da. Du får ikke lov til deilig, ja. Se her, ja, takluke og... GMT Sierra og greit. Sånn er den her å kjøre. Du, ikke noe mer vraking nå. Nei, jeg skal kjøre sakte og fint. Kevin, du kan godt kjøre skidstillåten litt hvis du vil. Synes det? Ja. Jeg kan ta det som mulig, jeg, altså. Du er ikke ferdig ned hos meg, da. Å, herlighet! Der kom han forbi, jeg, i 201. Ja. Det finnes jo ikke bremser i den bilen din, da. Nei. Ja, den var kul. Ja, men da har du ikke lov til å si noe, fordi at nå har jeg kjøpt ny bil til deg, så da er den der vraka bilen din er glemt. Ja. Lol. Der var det ikke han, ja. Jeg fant ikke han ikke her. Se her, ja, Kevin har allerede begynt å jobbe han. Må teste litt. Du, se, nå kjørte den nye bilen sin i hjernet ditt. Tobias! Hvordan gikk det med hjernet mitt? Ja, det gikk heldigvis bra. Fy flate. En hjelpende hånd, AS. Nytt firma? Ja. Bra. Ja, men det er bra. Nei, men... nå har vi jo fått gått igjennom det meste i dag, og sett og slike ting, så jeg lurer på om jeg skal ta oss og gå ned til meg da, og så... Kevin, er du... Nei, nå setter jeg fast! Sitter fast! Ja, nei, der! Bra. Skal vi ta oss og gå ned til meg og lage litt mat og skrabble litt om gamle dager? Ja. Ja. Det tror jeg vi gjør. Det går an til å sitte på med han her, forresten? Nei. Nei. Å, nei.
Nei, men få gå. Ikke fått gått heller. Fy flate. Kan vi ikke ha disse bilen? Det kan jeg faktisk ikke helt forstå. Jeg tar snarveget. Lol, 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 lol. Var det tilbake? Ja, lol. Jo. Så du nå? Nei. Du jukser, du! Nei! Jo! Oi! Å, fy! Oi, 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 du! Fast på grinda! Fy, flate! Tok du blomsterbeddet mitt nå? Kanskje. Du er jaggemen fæl makk, ass. Vent på Kevin, ja. Der! Og den fjerde plenen, lykke til med å se den her. Ja, vet du hva, det har vi skikkelig utstyr til, så det er ingen problem. Da. Ikke parker på huset mitt! Kevin! Søren! Sneit deg mellom gapet, vet du. Og dette var fint. Er det felles dotur akkurat? Hæ? Er det felles dotur? Nei! Kom deg ut! Lommet du! Å, fy flate! Kort, der er jeg kommet, ja. Ja, nei, men... Du! Oi! Der så jeg nesten Akbar bokslaus. Nei, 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 jeg må springe opp på tur, jeg tror jeg. Det gjør jeg jo, luktfri zone. Lov. Du, det er så bra med mitt! Haha, nå er det mitt! Ja, da må du bare regne med deg at da får du besøk i senga di, for her inne så er vi. Nei, fytt, ok. Nei! Akbar, låse på døra! Før det da, at det. Ja, nei, vi får gå ned. Ja, det gjør vi. Nei, men da er dagen endt. Denne dagen her har jo vært veldig spesiell, med tanke på at han der lakrisslissa der kom tilbake satt. Vi har fått kjøpt bil, vi har fått ordnet lastebil, jeg har sjøsunket bilen hans og vært blakk. Så det har skjedd på med årene etter, og dumme ting i dag. Så da, neste gang, så vet ikke han at da skjer det mye rart, så det er bare å følge med. Jeg tror det blir veldig mye morosamhet der ute og går, så positiv framgang. Yes. Yes, nei, men da tror jeg det at både menn Kevin, Akbar og Tobias skal få si takk for seg først. Ha det bra. Yes, yes, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra.